Hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så er vi tilbake med Rocket League, et fantastisk spill som jeg nå har spilt litt for masse nå. Du kan jo aldri spille for masse av et spill, men herregud, jeg har spilt ganske masse nå, altså. Jeg har koset meg skikkelig, jeg har ikke kommet meg så mye lengre da. Men også, uansett, jeg har koset meg veldig masse med å spille spillet her, det er veldig viktigste, håper jeg. Så da skal vi bare finne matcher nå, vi skal standard, solo ikke, vi skal bare finne matcher nå, og det er musikken der, herregud, det er jo elsk, herregud, fantastisk, vet du. Ok, skal vi se nå, vi er på fortet å søke etter et litt spill her nå, og jeg håper ikke at den har kommet inn, eller, jeg håper ikke den er i et game, som den, nesten ikke er inne, men nå setter vi starten nå, og sånn, skal vi se nå, vi må bare få litt oversikt over ballen her nå, hver en, ok, herlig. Da vet du, da er vi klare. Skal da, nok bak den her. Ok, der var han her, vi får i alle fall en liten grei start. Der fikk jeg ikke, nei, ok, ok. Så siste gang vet du, siste gang vi spilte Rocket League, så fikk jeg ikke til å skyte ballen. Det var etter andre snort, men jeg fikk bare ikke til å skyte ballen. Derfor den dit, ja. Ok, da får vi komme oss bort mer, for nå skal vi mot målet vårt. Ok, folkens, kom igjen, gå tilbake. Det der var ikke lurt. Ok, det var ikke lurt. Dere, pass deg. Sånn da, få den bort dit. Skal vi se, ta på ballcam her nå. Så venter vi bare til den kommer bortover dit, ja. Det var akkurat det jeg skulle si. Jeg hadde ikke noen boost, det skulle jeg gjerne hadde. Det må vi ha også. Sånn da, bare. Pass deg. Nei, jeg kunne ha skort her. Jeg trenger bare boost. Ok, kom igjen, vi må få tak i denne boosten her. Få tak i boosten, ok, han fikk den, ok. Da kommer jeg til å gønne til å bruke igjen. Så bommer jeg på han, og nå kan han komme oss. Nei, ok, han står der, ja. Ok, da får vi komme oss videre. Jeg vil gjerne ha den boost. Nei, ikke score. Åh, vi får den. Ja, vi får den bortover. Gå med den mot målet. Herlig, gutta. Herlig. Skal vi ta den bussen her, som... Ok, det har ingen verre sting egentlig, den der bussen her, men... vi tar den på nytt igjen. Du får den ikke, kompis. Da traff jeg bomma litt på deg, men du skal få den bortover i hvert fall. Kom igjen nå. Skal vi kjøre nå. Hva er ranket til folkene der? Med semi-pro, og så kommer jeg bare rookie. Ok, yes, det går fint. Da vil jeg si at de har spilt litt mye lenger enn de andre her. Utrolig fett spill, det må jeg virkelig til. Åh, det var, nei, hvorfor skålet vi? Det var så nærme. Åh nei, nå går han mot målet vårt, Nei. Jeg ser han. Åh, herregud, jeg ser han. Fy søren for en save. Åh, herregud. Det hadde vært enig hvis jeg ikke hadde vært her, altså. Ikke jeg hadde fått boosten her. Kom igjen, gutta. Kom igjen nå. Wow! Ja da. Nydelig. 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 Yes, herlig. Vi skårt. Åh. 1-0. Ok, det er 2-3-1. Vi kan ikke ta opp, altså. Det nekter jeg. Ok, vent da. Sånn, ja. Jeg skjønner det kommer til å gå en eller passen bort hit nå. Bare vent litt rønn her nå. Så får vi til å bomme på ballen her. Kan jeg få den litt lenger ut i alle fall, jeg orker ikke at den er inn her. Vi må begynne å klare å gjøre det der, altså. Får vi se her nå. Der da, center ball, kom igjen. Jeg må i alle fall prøve å klare å score. Jeg skal klare å score i løpet av matchen her nå. Skal ta to matcher, tenker jeg. To eller tre matcher. Der er han. Ok, herlig. Vi fikk i alle fall vekk han der. Det er bra. Nei, ikke opp nå. Skjønner du, skjønner. Ok, den er grei. Tar jeg boosten. Der er boosten som bommer akkurat under ballen. Skjønner jeg videre. Ja da. Der fikk vi til å score. Herlig. Nydelig. Nydelig. Herlig. Fikk du å score, nå gjenstår det bare med at jeg skårer her nå, så står alle tre på laget og skårer. Ok, ett punkt igjen, cirka. Kan ikke ligge på bakken akkurat nå, kompis. Og nå må vi få dere bussen. Nei, nå skårer han. Nei, han har skårt. Åh, alle sammen gikk. Nei, åh, herregud, så dumt. Ok. Det ser jeg nå. Om vi skipper nå. Skripp den her. Kan vi snakke en game over? Kanskje en sånn radio-komment så? Der ja. Ok, sånn. Vi venter litt randet. Ok, herlig. Den går bortover. Vi venter litt randet. Det er ett minutt igjen nå.
kan jeg være sånn å få bare et mål. Skal bare vente til the golden point der, som nå, kanskje. Åh, nesten. Vi skårte i hvert fall, Nesten. Det var Solmanns Jukopofia som skårte i hvert fall. Det var veldig nærme. Det var veldig nærme. Det var nærme, ja. Ok, vi har fortsatt nesten et minutt igjen. Det var to mål der, enda ikke et mål enda. Skjønner hvordan vi setter ut meldinger da, dere. Ok, jeg vet ikke hvordan vi setter melding, men det ok. Vi kommer oss i hvert fall videre. Ok, jeg aner ikke hvordan vi gjør det, men... Vi fikk i hvert fall dodge litt her nå. Vi får en... vi vant i hvert fall, det er jeg superfornøyd med. Fikk vi noen achievements her også. Herlig, jeg fikk en ny bil også. Sweet. Stor bil. Stor, feit og syk bil. Herlig. Så det vi skal gjøre da, vi skal ta på exit her nå, og så skal vi ta og så hoppe inn rett i et nytt game her nå, tenker jeg at vi skal gjøre. Så tar det standard, vel da skal jeg bare customise bilen med litt annet, for jeg synes at bilen her var så veldig så nydelig. Synes ikke det, vi får i hvert fall en nyere svære bilen her. Exit-bil, var det... Hva er den her for noe, exit-biler her? Hva er det for noe? Hva er den her kanskje? Den var fet. Flamma. Stripes. Flamma var litt heftig. Primary. Der. Der er flammaen rød. Der må primary være blå da. Woohoo, heftig. Skal vi se nå, Color Nipple, Glossy. Heftig. Heftig. Ja, nei, skit noe andre da. Jeg digger bilde her. Bilde her var kul. Play online, fine match. Der vet du, da, nå til folkens, nå. Nå får vi til å komme oss videre, for vi håper at vi vinner nå. Nå skjønner vi et litt gamer nå. Vi er rett inn i gamet. Skal vi se nå, det er... Ode 3-1. Oi! Var det hacks? What? Hva skjer? Men jeg tror jeg er skikkelig sånn proff av sted. Jeg tror jeg er proff. Expert og veteran. Ok, den her tror jeg er flink, altså. Den her tror jeg er virkelig flink. Å herregud, den her tror jeg kan spille, altså. Den er expert og veteran. Da tror jeg han er flink, altså. Da tror jeg han er virkelig flink. Se at det er... 4-1 nå, til dem. Jeg vet ikke hva det er de skal gjøre, jeg vet ikke hva de skal gjøre, for det er bare en rookie nå. Men målet for Rocket League, det tror jeg at vi skal klare å komme oss videre. Se dere, de er så flinke at det er helt utrolig, Vi har jo ikke en sjans i denne matchen her da. Så dette er det vi gjør da. Vi tar også livet. Det gjør vi, og så joiner vi en ny igjen, sånn den der var dritgod. Og da har vi hoppet inn i en ny game. Det er 0-0, vi starter den opp. Det er da gul mot blå, som vi er da gul. Nei, men det er oransje, det er ikke noe gul her, det er oransje. De ser oransje, men det er gul ut. Sånn, de her er pro og veteran og sånn hele pakket her nå. Så jeg er litt spent på hvordan jeg vil bli. Ja, vi fikk ikke nær deg. Jeg skjønner ikke hvordan klarer han å hoppe så høyt, egentlig. Det skjønner jeg ikke. Jeg vil så hoppe sånn der høyt jeg også. Det vil jeg jo gjøre. I want to jump high like that too. Nå skårer han sikkert. Ja, nå skårer han. Det er for at jeg er så utrolig dårlig i spillet her, at det er helt sinnssykt hvor dårlig jeg er. Jeg er så dårlig det her. Jeg er så dårlig det her, altså. Jeg skjønner ikke det, meldingen. Ok. Ok. Oppi der i hvert fall, får vi en sentra litt i midten her nå. Vi kommer oss bortover. Kom igjen. Det var akkurat ikke nei, nå får de mål igjen. Herregud. Opp. De livet. Livet dem. Nei, er du seriøst om livet dem? Ok. Da har vi en bot. Nice. Det skjer med så mange som livet. Ok, nesten da.
Nesten nå får de et mål til. Kom igjen, nei, sticks, nei. Åh, oh, bra poop-team. Bra poop-team. Wow. Du, det er jo så ekkelt å være styringen her på Rocket League, herregud. Det er jo mye vanskeligere å se det som. Det er jo mye vanskeligere å se det som. Hva skjer da? Hva skjer? Hva skjer? Nei, nei, nå må vi klare oss å score her. Nå må vi skjerpe sinne her også, skjerpe alt sammen. Vi får i hvert fall prøve å score nå. Ja, det der var ikke vits. Vi kan ikke fly med bussen. Nei, det er jeg. Nå vet. Flytt dere, gutter. Flytt dere. Prøv ballen. Bare igjen. Den kom over dit. Nå er min tur å få ballen vekk. Foran mål i hvert fall, det som vi ikke skal gjøre. Vi skal i hvert fall få ballen vekk. For at han der kommer til å sparke ballen opp med målet. Selvfølgelig så... Jeg må begynne å spille her og spille mer, ass. Det her... Så jeg må spille ganske ofte, så må jeg begynne å spille mer. Herregud, jeg klarer jo enda ikke... Åh, det var nesten som vi skort, det var nesten som vi skort. Et minutt igjen, et minutt igjen. Det var ett minutt igjen nå. Vi kan klare i alle fall å komme oss til to mål til hvis vi gjør det her i løpet av kanskje 20 sekunder på begge målene. Da kan vi klare det. Vi kan klare det. Jeg har trua. Ok, starter midten her nå. Hopp opp nå. Ok, den gikk ikke over. De kom ikke først på banen. Nå er vi som kom først på banen. Vi dodget med dem. Åh, nei. Nå går det ikke. Nei. Glem det. Glem det. Nei. Glem det. Glem det. Nå klarer vi ikke det. Jeg har ikke trua lenger. Nå gir jeg opp. Nei. Ok, nei. Det må skje et mirakel nå, altså. Det må skje et mirakel. Det må skje et mirakel. Rett og slett. Jeg skal ikke slå en vei der, kompis. Jeg skal ikke slå en vei der, jo. Vel vei. Nå er det et halvt minutt igjen. Vi er oppe og går. Og så klarer vi selvfølgelig å bom. Jeg skjønner ikke hvordan vi klarer å bom på den der egentlig. Men jeg skal prøve å samle opp boosten nå. Vi skal gå til nesten der. Fordi at hvis jeg gjør sånn her sånn, og så gjør jeg sånn her, kan jeg fly da? Da kan jeg fly, ja. Ok, så det er sånn gjør det. Aha! Da kan det jo komme ganske høyt opp da. Faktisk. Aha, så det er sånn gjør det, ja. Smart. Fikk en ny bil også. Herlig. Herlig. Men vi skal leave den her. GG, well played. Må jeg virkelig sitte hjem. Veldig artig å spille Rocket League. Jeg håper virkelig at du likte matchen her. Vi vant en match, vi tappte en match, og vi gittet ikke en match på grunn av at de var så gode. De var alt for bedre. De var så gode i forhold til meg. Og denne var jo rå da. Herregud, se på bil her. Herregud, det var deilig. Ok, nei, men si tusen takk for å stoppe videoen. Du får ha en fantastisk dag videre. Du får ha en fantastisk høstferie videre. Du får, for du som i alle fall har det, du får klikke på tommelknappen. Du får kommentere, får abonner, og så nok gang. Ha en fantastisk dag da, folkens. Ha det bra.